Omfølges av Need a Red Explosion, videre på innerspor 11, Ultimate Love. På veien opp mot den siste svingen. To T-Broxand klarer ikke helt å tette igjen utvendig. I tredje spor henger fortsatt nummer tre, Cash. Gjennom svingen nå, fire Brave Style i front. Pigg i ryggen er nummer sju, Mona Simone. Utvendig hele tiden, 12 Beluga. Ut i oppløpet med fire Brave Style. Har 12 Beluga på utsiden. Her kommer nummer 7, Mona Simone. 4 Brave Style. Fortsatt med et grep. Har et klart grep også. 4 Brave Style og vinner dette. Men vi får faktisk 12-4 Brave Style foran 7 Mona Simone. Fram på inneren kom Need a Red Explosion.